Хочете побачить нечто сапраўды класнае? Рэтра-дня. Зборная Беларусі пад бел-чырвона-белым сцягам на зімовай алімпіядзе ў 1994 годзе. Og flaggbæren der er Igor Sjelesovski, som jo er flere ganger verdensmester i sprint på skøyter. Og de har flere andre gode kort, blant annet olympiamesteren på 20 kilometer fra 92, Jevgenij Redkin i sine rekker, 33 aktive ære. To ganger har jo VM i skiskytting gått nettopp i hovedstaden i Hviterussland, nemlig. Stav like, eller хочешь бачить больше такого контента у TikTok-у трибуны.